selv. Men akkurat nå så det en annen som skal synge. Emma heter hun og altså lillesøsteren til Markus og Martinus. Akkurat nå så øsregner det utenfor her, så heldigvis har vi et opptak av prøven vi gjorde rett før, og det gikk superbra. Så her Emma fått deg på hjernen. Fyker forbi, det har ikke noe å si. Jeg våkner opp med smil fordi